Ja, da skal esingen i, og her er det noe hakk som vi har tatt ut for bandtoppene her, som tilsvarer her hakken. Så, ja, tatt ut i esingen, og likeens på innsiden så er det et hakk her for beten som kommer opp på innsiden av esingen. Så det er mye som skal passe her samtidig. Men vi starter med å legge den til stams og få en tvinge på det. Så bare kom på med den første båterskruen ganske tidlig. Ja. Ser ut til den skal litt frem. Ok. Så nå setter vi en liten kloss på innsiden av esingen, for vi må ha noen millimeter frem for å treffe med dette hakket på midten der med beten. Og da må det litt makt til for i hele tatt å flytte på den. Vi må løsne litt på båterskruene, og så må vi kakke den de millimeterne frem. Så selv om nå har disse esingene de har lagt, de ble søkt ned i går på en 10-12 meters djup, så de er ja, blitt mer medgjørlig. Vi hadde ikke greid å få disse i hvis det var bare han har sett ubløyta material. Ja. Nå vent litt. Skal vi se. Og nå trykker jeg samtidig sånn som og du 1, 2 og 3. Og 1, 3. 1, 3. Ok. Det var 2 mye. Så jeg skal slå den litt ned. Ja. Du teller. Du bare teller, du. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Kommer noe? Det er fortsatt litt luft. Den burde komme. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så nå presser jeg samtidig som han slår. Kommer noe? Ja. Er det nok? Jeg tror at det kan være det nok. Ja. Nå kan det komme til 3 mye. Ja. Nå er det sånn med materialet til esingene, den er jo veldig variabelt hvor stiv eller mjuk den er, og hvor godt den tar bløyting. Disse esingene er etter måten ganske så stive egentlig, og sånn sett tung å jobbe med, men så det er om å gjøre å ta det litt gradvis, at tre og fibrene får tid til å tilpasse seg mens vi bøyer. Og det er for så vidt det samme hvis man hadde steambender, men steaming var ikke brukt tradisjonelt på bygging av disse båtene, heller ikke på esingen. Det var noen i siste generasjon som gjorde det på esingen. Da blir han jo veldig mjuk og medgjørlig også, men du må jobbe veldig fort for å utnytte steamingen. Nå har vi fått den i fremste del av båten, og så er det å få den i her, og det er bra press ut her, så det er store krefter på gang. Så vi trenger å bruke litt tid på å bøye den i, sånn at treet tilpasser seg. Samtidig så må båterskruene også ikke stå for stramt. Vi må på en måte ta det helt gradvis, så vi får trykk på flere skruer og en jevn båge, sånn at vi ikke bryter esingen. Og her er det jo litt ekstra i og med disse hakkene
i esingen, så det klart det et slags anvisningspunkt for sprekk. Så der må vi passe på. Vel, vi setter ikke skruene akkurat der hvor de hakkene Det unngår vi, og samtidig så må de være passelig stramme og reguleres hele tiden for å nærme seg. Jeg tror jeg faktisk skal løse litt på den. Det altså bare liksom hele tiden at de bare så vidt toucher bakover. Det kan godt være du kan løse enda litt lenger bak. Ja, men løse enda litt på den nærmeste posten. Ja. Så nå legger vi den på innsiden av rongen her, og den jo selvsagt en styrkefaktor som holder. Og så ser du at vi har satt en tvinge på her på toppen. Ja. Så nå kan du si, når vi skal ta den ned nå, da hvis du passer på at det kan slakkes i og for seg litt bakover, men ikke på beten der da. Den første klemmen på denne siden av beten, den må stå nok den. Men de øvrige kan. Så nå skal vi få den ned på innsiden her, og da må vi passe fingrene våre. Så derfor har vi lagt en kile på innsiden her. Men, ok, har du mokket den der så vi kan hjelpe oss? Jeg slår den litt ned. Slå den ned på den. Så da kan jeg få litt på seg. På den neste. Så tenker jeg vi løsner den igjen. Løsner litt grann der. Og så prøver vi å lure den opp. Sånn. Nå den kommet i, og nå det selvsagt litt tilpassing å få slått den ned så den kommer helt i posisjon. Men nå vi rimelig trygg på at dette skal gå bra. Og så jo neste steg da å nagle den fast med trenagler. Esingene på disse Hardangerbåtene, de smadner ganske fint av mot rengene. Fram og bak, og så de betydelig feitere i midtpartiet, eller i rommene på båten. Og der kommer det jo kjeiper, så det en nyttig ting, for det går nagler gjennom esingen for å feste kjeipen, altså ned gjennom kjeip og esing. Så det en mening at de skal være såpass kraftige på midten. Og så gir det jo veldig fasong til båten. Når esingen nå kommet i, så det akkurat så båten blir smalere og har funnet sin endelige form, kan vi si.
før esingen er kommet i, så virker båtene litt bollete og litt unødig dryge, men det vet vi jo av erfaring at når esingen er kommet på plass, så er det, ja, det er det som skal til for å kneppe det litt i hop og gi den rette fasongen.